Ja, Ole Paus, Oslo bys gatesanger nummer én. Har du en liten trall til oss? Du får forklare til hva du er sånn. Okay. Det er litt ærlig at man snakker så mye om småbysladder, ikke sant? Jeg mener, det er hvor alle vet alt om hverandre, og jeg synes i grunn av at det er litt vakkert, jeg. For det her er slik at man legger ikke merke til hverandre i det hele tatt. Jeg mener sånn i leiegårder og sånn, da kjenner du ikke naboen annet enn som en lukket dør, liksom. Skjønner du hva jeg mener? Jeg bor i en sånn leiegård selv, og der har vi et sånt fenomen, vet du. Sånn som vet alt om deg. Ja, det er fantastisk. Jeg kan komme hjem fra en turné, og jeg kan ha vært liksom, og den har blitt forlenget. Jeg har truffet noen venner underveis. Og så kommer jeg med et tidlig tog, og så sier han, jeg hører at du var sammen med den og den i går. Og så han vet liksom nøyaktig hva jeg gjorde, og med hvem jeg gjorde, liksom det, ja. Og så har det blitt en vise av det, en leilighetsvise. Her sånn. Her i gården, og hans hjem er et slott, og i slottstrappen står han for å lytte, eller fortelle, eller se. Om herr Hansen var syk eller full da han falt, det vet han, for han har øynene spredd overalt et sted. Han er en leieboer i en leilighetsgård, han vet hvem som kommer og hvorfor de går. Han har hørt det finnes en verden et sted utenfor, langt bort over gaten et sted. Hver morgen når han våkner legger han slåbroken frem. Han har tøflene på rad og stikker føttene i dem. Så brettes vinduet ut mot verden og han roper ned. Har de hørt, og herr Myhr har de sett, og fru Jensen visste de, det er fantastisk rett og slett alt han vet. Han er leieboer i en leilighetsgård, han vet hvem som gjorde hva, hvor og hvorfor og når. Og han har hørt det finnes en verden et sted utenfor, da korte over gaten et sted. Ingen vet hvem han er, ingen vet hva han gjør når han ikke er her. Ingen vet om han noensinne har gått ut. Han var en slåbrok, et par tøfler og en merkelig mann. Og det ble stille i verden den dagen da man bar ham ut. Han var en leieboer i en leilighetsgård, og det fantes visst en verden et sted utenfor. Nå bar de ham ut gjennom en leiegårdsport, langt over gaten og bort, langt over gaten og bort.